er det Santa Lucia, åpning av julekalender. Så nå skal jeg opp til bestemor, det er derfor jeg har opp med disse klærne her. Og vi skal lage julekakker, så det blir veldig gøy. Når jeg kom hjem så tenkte jeg rydde litt på rommet, for nå er det ikke så veldig fint her nå. Ups. Every occasion I whisper your name. I'm happy to hear that you'll still be around. I thought you were leaving without a sound. In my little world you are both pros and cons. It's hard to admit when you feel you don't belong. Tell me, are you still in there? As beautiful as you are, you just don't know how far. Nå har klokka blitt veldig mye, og det jeg gjorde etter jeg kom hjem fra bestemor, det var å ta sol, egentlig. Så i morgen så skal jeg i hvert fall til Tønsberg en tur på tatoveringsshoppen, ikke for min del, men jeg skal være med her i hvert fall. Og det er på Aliens da, så det er bare hyggelig å være der, for at jeg digger han som jobber der. Og så vet jeg egentlig ikke hva som skjer etter det. Jeg skal i hvert fall trene i morgen. Det er det som er planen hittil, så får vi egentlig bare se hva som skjer. Det er liksom, det er så sykt vanskelig å finne ting å filme hver eneste dag, fordi at jeg gjør ikke så sykt mye. Det eneste jeg gjør egentlig etter skolen, ja, det jeg gjør etter jeg kommer hjem fra skolen, er å redigere, slappe av, se på serie, gjøre skole eventuelt hvis det er noe, er med venner eller ja, det er liksom ikke så mye som skjer. Og nå skal jeg i hvert fall legge meg, og så ser vi hva som skjer i morgen. Ha det! Hei alle sammen, og velkommen til ny dag. I dag er det 15. desember. Jeg filmet ingenting i går på grunn av jeg hadde veldig mensensmerter, det gjorde satans vondt. Hadde jeg besøk, og da tenkte jeg, jeg orker ikke å dra frem det kameraet akkurat nå. Forresten, sminka mi ser, jeg vet ikke hva den ser ut som i dag. Det jeg fikk i går forresten var en vanlig håndkrem som lukta kokosnøtt. Like someone, leave a nice comment on social media. Og der er sånn en neil og Duracoal, sikkert sånn oppe her, jeg vet ikke. Oljekrem trenger jeg, for neilene mine som dere ser er lange liksom. De er sånn ok, men de brekker veldig fort. Nå så skal jeg egentlig bare, jeg vet ikke, rydde på rommet, pynte til jul. Etter jeg har vært å drite i, for nå må jeg satte av. Give it a try. So won't you come up with me tonight on a Christmas stroll. Så nå skal jeg dra i bursdag, og jeg tror ikke jeg kommer til å filme i bursdagen, fordi det er alkohol og sånt. Jeg vet jeg filmer den før, men nå er det litt sånn, ja. Så, hvertfall, snakke oss etterpå. Da er jeg hjemme fra bursdag, jeg har 12, tror jeg. I morgen så skal jeg til Oslo med farmor, og vi skal shoppe julegaver og sånt, og da tar jeg dere selvfølgelig med. Det er ikke så mye mer som skjer i dag, dessverre. Jeg har egentlig bare vært i den bursdagen, og så har jeg kjørt venninnen min hjem. Og nå så hadde jeg tenkt å fjerne sminka og slappe av, og egentlig se på YouTube og Grey's Anatomy og alt det der, så skal jeg egentlig finne fra hva jeg skal ha på meg i morgen, litt sånn der. Jeg skal stå opp klokka 8, så tidlig også. Jeg har forresten sett på tunga mi. Jeg har spist så mye surt godteri det siste, eller jeg spiste mye surt godteri i går. Sånn, da er jeg på togstasjonen i Holmestrand. Sminka meg. Altså, jeg vet ikke hvorfor jeg er så brun det siste. Jeg har tatt sol to ganger denne uka her, og jeg pleier ikke å bli så brun. Toget mitt går ikke før om 10 minutter, så jeg sitter egentlig bare i bilen og venter, og så har jeg med meg en banan. Farmor ringte, for hun tar toget fra Tønsberg, og hun sa at det var stappfullt, så jeg gleder meg ikke. Så jeg vet ikke hvor lenge vi skal være i Oslo. Jeg tenker at vi er der en stund, for det er kjempekoselig å være der med farmor, og det har blitt en tradisjon. Så jeg skal i hvert fall shoppe julegaver til familie og venner. Mest familie. Vi, venninnene mine og jeg, har sånn greie at vi skal spise middag ute, og det er liksom vår julegave, fordi det er 8 jenter som er i den gjengen da, og da er det jækla mange å kjøpe gaver til. Så når jeg kommer hjem, så vet jeg ikke om jeg tror jeg kommer hjem ganske sent, så da kjører jeg nok sikkert som vanlig. Det er det jeg har gjort i det siste. Jeg elsker å være ute på fest og sånt, men når det ikke skjer noe, hvis ikke det er en fest som skjer, som jeg har bedt på, så gidder jeg ikke å dra på fors, og så bare vet jeg ikke hvor jeg skal etterpå. Det orker ikke jeg. Det er waste av drikke og penger og alt mulig rart. Da hvor er vi? Ja. Bra.
Jeg har kommet meg hjem fra Oslo, klokka er 7:30. Det jeg ser, altså jeg har kjøpt meg en ganske dyr jakke fra Sara. Det jeg ser når jeg kommer hjem, er at den der forbanna alarmen er på. Dyr jakke for slit. Nå må jeg drive og pirke opp den. Søren, er det mulig? Hadde det vært greit å ta den av Sara neste gang? Alle kan gjøre feil. Skjønner jeg stress nå som det er mye greier. Men sånn her ser i hvert fall jakka ut. Veldig fin. Nå så skal jeg spise, og så skal jeg hente venninna mi Milda, og så skal vi kjøre folk på fest og sånn, så det blir bra. I dag er det 17. desember. Ullstilongsen. Vi åpnet to pakker på grunn av jeg glemte å åpne min i går. Vi tar først 16. Det er en shower gel. Det ser sånn ut. Så har vi 17. Den er svær, så jeg håper det er noe bra til her. Dette er en softening body poly. Veldig, dette er jo sikkert full size, da, så det var jo bra. Åh, lukter godt. Jeg tror det er sånn skrubb-ish fuktighets. Ja. Og så skal jeg til bestemor og finne juletre. Nå har jeg kommet til villmarken, og det eneste jeg får bruke nå her i dag, er et kamera. Ja, det er Lars Månsen på tur, og nå har jeg blitt sluppet av midt inn i... Jeg vet du. Av en forbanna nordisk skog, og jeg skal finne veien til Kina. Så det jeg har funnet, det er mat. For jeg tenker det første vi må finne, det er mat. Så her har vi litt barnåler. Så jeg bare kan... Så har jeg funnet da stedet jeg skal sove, det er inni den Granaberg-greia der. Veien til Kina, den blir tøff. Men du vet Lars Månsen greier alt. Nei, ærlig, nå vet jeg ikke hva jeg drømmer. Greia er at vi skal finne juletre. Jeg har blitt forlatt. Neida. Jeg har kommet sent, så de venter ikke på meg, så er familien min. Ikke mamma og pappa, men bestemor og så videre. Og da må jeg følge disse her fotsporene, som er litt spennende, og det minnte meg om. Ja, jeg tror ikke jeg filmer så veldig mye av juletrefinning og sånn, for at jeg koser meg skikkelig i naturen. Jeg elsker å være i naturen. Det er bare det å komme seg ut som er vanskelig. Det er bare å finne treet, og så er det bare å kose seg. Det skal jeg bare si. Nå er det jul, og dette er en ny tradisjon som bestemor oppfant i fjor. Gå og finne juletreet. Det var egentlig bare kjøpt og satt ut i her, men jeg tror jeg faktisk bare skal gå og finne det første. Vet du hva? Jeg gjør det. Jeg finner det, og så gjemmer jeg det. Da tar jeg det, og så gjemmer jeg det. Fy faen, det er smart. Det som er deilig å være av meg, bare en liten sånn der moroklump. Ok, så da er det bare inn i skogen her, så får vi bare finne dette og gjemme det juletreet. Jeg elsker meg selv akkurat. We forgot what you came for, and in the coffee shop just next door, we talk for hours on end.